Så skal vi midt inn i skogen i Indre Agder, i Marnardal kommune. Der pågår nemlig nå byggingen av det som skal bli en friby. Liberstad kaller de det, og skal etter planen bli et sted der all eiendom er privat og alle tjenester blir utført av private. Mer enn 100 mennesker fra 28 land har kjøpt seg inn i dette paradiset, hvis man har de politiske meningene, som altså skal bli Norges første private by. Men skepsisen til prosjektet er ikke uventet kanskje, stor i den lille sørlandsbygda. Det er jo en veldig svingete, kronglete veien her, og alt er jo bare grus da. Så det er 4 kilometer inn til Liberstad fra asfaltveien som du kjører av på. Her er vi. Et skilt på en låve på toppen av en bakke. Det eneste som forteller oss at vi er kommet til Liberstad. Byen som planlegges her må først bygges. Dette er huset mitt, for å si det sånn. Ganske mobilt og fint, så det er bare å bli med inn. Bobilen er for tiden parkert i Kristiansand. Jeg er jo alene, men jeg har noe dobbeltseng bak her, og badet her inne, og ja, bord og plass til å kjøre. Kenneth Holås drømmer om å kunne bo i et mindre regulert samfunn. Derfor har han kjøpt tomt i Liberstad. Jeg er jo veldig positiv til konkurranse og ser at det fører til lavere priser og bedre service. Så jeg mener jo egentlig det hadde jo vært veldig flott hvis det var flere private byer som konkurrerte mot hverandre og prøvde å tiltrekke seg flest mulig folk. Slik markedsfører de seg på hjemmesiden. Liberstad er et prosjekt med mål om å etablere en egen by, der all eiendom er privat og alle tjenester utføres av private aktører. Kielland gård i Marnardal er stedet. En landbrukseiendom bestående av 1500 mål tomt med skog og småvann. Her er planen å bygge 100 boenheter i første omgang. Stedet skal ha egen skole, barnehage og brannvesen. I'm talking about Liberstad and the idea of a private city. Dette er Jon Holmesland, initiativtakeren til Fribyen Liberstad. Her presenterer han ideen på partiet Liberalistenes landsmøte i 2016. So it's kind of a place to make a city or a society who distance themselves from the rest of Norway. Just actually to get peace, to get away from all the bureaucracy and all the interference in our life. Bygda Bjelland, 45 minutters biltur fra Kristiansand. Her bor det 400 innbyggere. De vil gjerne bli flere, men de er svært skeptiske til planen om et eget samfunn inne på Heia. Det har vært et samtaleemne i bygda, for folk har vært interesserte, men veldig skeptiske da. Det har de. For det virker som en ønskedrøm dette her, på en måte, men jeg er litt usikker på filosofien deres. Så vi ønsker jo noen som deltar i samfunnslivet vårt i bygda, ikke som isolerer seg. Gjenbruksbutikk til inntekt for fellesskapet i bygda. Og bibliotek i butikk, tiltak i verkstad for å øke trivselen. Her er ofte samtaleemne Liberstad. Jeg er jo litt skeptisk til hele greia, det må jeg bare si. For det virker så lettvint, og det er ikke sånn i dag. Ikke i det hele taget. Mange ting. I forhold til kommuner, så er det en del ting som de må ha i orden for å få dette til. Hit, men ikke lenger. Vi får ikke lov til å kjøre inn, men står der den kommunale veien stopper. Herfra kan vi se at de er i full gang med å lage veier og utvikle det som skal bli sentrumsområdet i byen. Initiativtakerne vil ikke la seg intervjue. De sier de trenger ro til å utvikle byen sin. Og de sier at de ikke har kapasitet til å håndtere alle henvendelser fra inn- og utland. Liberstad er et lite stykke frihet. Enhver ordfører bejubler initiativ.
Det gjorde også Helge Sandåker når det gjaldt Liberstad. Men så forandret han mening. Ja, jeg uttalte meg tidlig positivt. Jeg synes det var spennende at noen tørte å tenke utenfor boksen, for det trenger vi også. Men når jeg ser hvordan ting har utviklet seg underveis, vi kaller dette sorteringssamfunn de ønsker på en måte å etablere. Når du må ha rett politisk holdning, du må antagelig ha rett religion og så videre, så er det ikke sånn vi ønsker. Gunnar, Hem og hunden Goldie. De er nærmeste naboer til Liberstad-prosjektet. De har ingenting imot å få en friby et par kilometer unna, men da må det først komme en bedre vei. Og hvis det nå kommer 100, kanskje 200 biler som skal gjennom gården her, så blir ikke det noe særlig hyggelig. Overhodet ikke hyggelig. Men de skal kanskje bare være inni der hvis de skal lage sitt eget samfunn? Og så Nei, jeg tror ikke så mye på det. Jeg tror nok det blir en del fart her på veien. Og som du ser selv, hvis du tar bilder av noen svinger og greier utover her, så ser du jo problemet. Liberstad fikk like før jul sin aller første kommunale konsesjon til å overta gården som har flere gamle driftsbygninger. Nå må det utarbeides en reguleringsplan før det kan bygges noe som helst nytt. Det er jo store muligheter når en kan begynne med ingenting. Altså nå er det jo bare skog og mark der, så en kan jo begynne Han er en av 100 som har kjøpt seg inn i Liberstad. De andre kommer fra 28 forskjellige land. Kenneth drømmer om å bo i et nytt type samfunn. Jeg håper jo at det skal bli en bra plass å bo, ja. Jeg tenker at vi vil ha en plass med lave priser og god service. Absolutt verdt å prøve, og spennende å se hvordan det utvikler seg. Ja, se hvordan det utvikler seg, og hvis du vil lese mer om Norges første friby, så kan du gå inn på nrk.no, en artikkel om det.